20 krok opp mot 40 km i kastene, og det kan nok stemme. Snø ligger borte i fjellene der, nede i skogbelt også, og snø mot vest. Det ser ut som det går en del vindrosser ute på sjøen lenger ut. Så jeg tror ikke det blir noe flyging i dag. Det tar jeg ikke sjansen på. Vinden skulle dessuten øke.